Jeg har jo jeg har to barn, og de bråker noe infernalsk når vi spiser middag. Så jeg spiser av og til middag på IKEA. Fordi at der er det en sånn lekering, hvor man kan sitte og spise rundt, og så kan barna leke opp i denne lekegreia. Og da får man spist det mye mer i fred og ro, så jeg tilbringer ganske mye tid på IKEA. Utrolig barnevennlig sted, altså. Og jeg synes jo det er veldig god service der også. Skal kjøpe kjøkken, og så er vi på noen av disse store gigantene, og de driter jo i meg, for jeg skal bare ha noe lite og smått, så de leverer til de store Justneshalvøya og sånn. Og så føler jeg meg rett og slett litt sånn oversett. Kommer du på IKEA, så har du liksom tre svensker som står rundt deg. En masserer deg, en henter kaffe, en tegner opp kjøkkenet ditt. Så det er så mye hyggelige svensker der. Så det er et veldig greit sted å være, og et greit sted å spise middag. Når du er der en del, da, sånn som jeg er, så hører du veldig ofte over høyttaleranlegget at nå har Lise står og gråter ved utgangen. Og kan moren til Lise være så snill og komme øyeblikkelig. Og da er det skjer veldig ofte på dette på IKEA. Og det da er det litt interessant hva skjer inni Lise. Og det illustrerer dette systemet, samtidig som det illustrerer hvorfor folk skiller seg i noen situasjoner. Så nå skal vi se om vi klarer å lage en sammenheng mellom det. Men det som kan forestille seg selv med Lise er at hun kommer inn på IKEA med energi her oppe. Hun er trygg nok, sammen med mamma, og hun er da interessert i å finne ut av hva som er på IKEA, og et barn som er trygt nok, det vil søke ut mot verden, og finne ut av hvem er jeg, hva er mine interesser, hva liker jeg ikke, og det er dette systemet. Først så søker det mot puppen, men så søker det ut mot verden, for å skape engasjement, interesse i egne livsprosjekter. Og for at dette systemet skal stimuleres, så må barnet være trygt nok. Det er derfor man er så opptatt av at små barn skal være trygge nok. De har en trygg base, så går det 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter, og så flytter de hjemmefra når de er 20. Så det er en ganske sånn prosess hvor det lille barnet hele tiden sjekker tilbake, har den trygge basen. Er det trygt nok, så kan jeg være og utforske. Er jeg plutselig alene, så vil all energien gå ned i disse systemene. Så barn som ikke vokser opp i et trygt miljø, vil ha så mye energi bundet opp i disse systemene, og derfor ha store problemer med å være interessert, ivrig å skape det livet de ønsker seg, fordi de er på en alarmberedskap som tar så stor plass i dem, og som ofte vil ødelegge livet deres på en eller annen måte. Det kan vi snakke litt, men ikke, nødvendigvis ikke så drøtt. Man kan gjøre noe med dette, men det kan være et dårlig utgangspunkt. Utrygghet gjennom stor del av oppveksten er et fryktelig dårlig utgangspunkt for et godt liv. Det som skjer med på IKEA da, er at det er trygg, og så plutselig så skjønner Lise at jøss, nå er jo ikke mamma her, og da kommer dette panikksystemet inn, slår ned denne klaffen opp i hodet hennes, stopper produksjonen av endorfiner, og det gjør vondt, så hun begynner å grine, hun går i panikk. Så hun leter litt febrilsk rundt etter mamma mens hun gråter, men så sier denne biologien vår er skrudd sammen sånn at hvis du er i panikk for lenge, så er ikke det så lurt. Så panikken den varer bare en viss periode, og så går den ned igjen. Det er fordi at hvis du er i panikk for lenge, så vil de krokodillene som er i barneavdelingen komme og spise deg. Fordi du lager så mye støy. Så rovdyr kan komme og ta deg hvis du gråter for mye eller er i for mye panikk. Så du er bare i panikk en viss periode. Og hvis du da ikke finner mamma eller foreldrene dine igjen, så vil panikken avta om vi kommer inn i det man kaller en depressiv fase. Det er altså biologiens måte å organisere oss på, så sørger vi for at ute i naturen så blir du spist av rovdyr. De krokodillene på IKEA, de spiser deg ikke, men det er et bilde på at det på det samme at panikken går opp, og så vil den gå ned, fordi det lønner seg ikke å være i panikk for lenge. Og den samme ideen har man liksom, jeg jobber jo i disse gruppene, jeg sa om hvordan jeg faller ned i hodet på andre, de faller ned. Vi sitter i en ring og tar ikke på hverandre. I en annen gruppe som går der, hvor jeg jobber, så jobber de litt med dette panikksystemet til folk, eller denne angsten til folk. Og det er folk som har sånn spesifikk angst, for eksempel for bakterier, og det er det mange som har. Så de er, og jeg har det litt selv, så jeg er ikke så,
Men i hvert fall så ser jeg denne gruppa, de går inn på toalettet, og så dypper de hendene i do, og så tørker de seg i håret, og så sitter de da etterpå, og de ser jo helt bleik ut. Det skjønner jeg. Men greia er at du skal avlære hjernen din til å tro at du dør av bakterier. For disse menneskene tror de dør, de tror at de tar på et offentlig toalett, de kan ikke gå på offentlige toaletter. Derfor så kan du ikke reise til Danmark, for sannsynligheten for at du skal tisse i løpet av de 3 timene er ganske stor. Så dermed så blir de hemma, de kan ikke komme seg rundt i livet på grunn av denne frykten for bakterier. Og da mener disse som jobber med det at da må du utsettes for noe, du er innmari bekymret for bakterier, så du må gjøre noe som helt vilt på andre siden for å skape en balanse her. Og det litt på det på grunn av dette systemet at når angsten stiger, så trekker vi oss gjerne unna situasjonen, og da bekrefter vi overfor hjernen at det var farlig. Det var endelig godt du kom deg unna disse bakteriene i tide, for her kunne du dødd. Og så vil denne frykten bare bli værende. Hvis du i motsatt fall, da, som de blir tvunget til i denne gruppa, blir sittende inn på dette grupperommet med dovann i håret i flere timer, så vil de merke at til slutt så går angsten ned, og da kan man eventuelt dra hjem og så vaske seg. Jeg håper det gjør det. Hvis du går hjem og legger deg da, så det men i hvert fall så da har du på en måte, det sånn man avlærer denne frykten, og sånn da eksponering kaller de det, for det motsatte. Det litt sånn man tenker om mareritt også. Marerittet som gjentar seg fordi at man alltid trekker seg unna eller faller ut av marerittet når det på klimaks, når det på sitt jævligste. Så kommer man rett før man dør, så tipper man ut av det. Og behandling for mareritt vil være da å gjenfortelle marerittet til du ligger skikkelig tynt an, og så lage en historie hvor du går seirende ut av det på en eller annen måte. Sånn at du lager en helhet, sånn at du kommer tilbake til og lager en fortelling, en slutt, hvor du ikke kommer så ille ut av, hvor du ikke dør, for eksempel, eller hva det skal være. Eller finner noe klær når du står naken på et kjøpesenter. Det er jo en vanlig... Så at du lager en fortelling som ender, sånn at du får en mer helhetlig greie på det. Og da er sannsynlig det som man jobber med mareritt. Litt av samme ideen her. Så for Lise sin del, så sitter hun, er hun først trygg, så plutselig så ser hun at det har vært litt for trygg, løpt litt for kjapt her, nå er ikke mamma her. Og hun går i panikk, forviller seg inn i lampeavdelingen, men skjønner at jeg finner ikke mamma, og så vil hun stå ganske stille, det vi kaller den depressive fasen, stå ganske stille under en lampe, og vente på å bli funnet. Og der står hun og gråter litt mer stille, og da kommer disse hyggelige svenskene, og oppdager dette, og så sier du, jeg ser at du er lei deg, skal jeg hjelpe deg å finne mammaen og pappaen din? Og så tar de henne med, og så roper de da opp over høyttaleranlegget at nå står Lise i resepsjonen, ved utgangen, og savner mammaen sin. Og når mammaen da kommer, så kunne man forvente at det blir glede, og yes, endelig så fant jeg det. Men her kommer et annet system inn i bildet, og det er raserisystemet. Raserisystemet er forbundet med statusorientering. Freud kalte det for analstadiet, og det er litt fordi at noen bæsjer rundt for å markere seg. Eller dyr, katter gjør det, de som ikke graver ned, så er det dette er mitt. Så analstadiet handler om statusorientering og markering. Hvor er jeg i flokken? Og et vanlig barn vil ofte da reagere med avvisning mot moren når hun kommer tilbake, eller sinne. For å markere det, du gjør ikke dette, du har ansvar for det, jeg klarer meg ikke alene blant alle krokodillene på IKEA, så det er din jobb å passe på at jeg er trygg. Så da vil denne med å markere seg komme inn i bildet. Ja, katter, de fungerer akkurat på samme, eller en katt nå, den fungerer akkurat på samme måte. Kommer jeg for sent hjem fra jobb, gjerne en time for sent hjem, ikke kommer noen hjem i huset, så er den sur. Hvis jeg kommer på tida, så er den yay, og så rett opp i fanget, kommer jeg for sent, så er den sur. Så da må jeg bruke litt tid på, så på en måte, kløen bak øret, sånn, altså, helt annet, på en måte tiner opp igjen da. Samme systemet som spiller inn, tror jeg. Han avviser meg, fordi han er sviktet.